Det er da at det kjøpte gjort her, veldig tidlig, var å si... Ja, flott. Takk. Skal du få det borte? Ja, kjem hit. Ja. Det er datatilsynet skulle sagt, mener jeg da, det er at dette her er helt akseptabelt, men du får ikke lov å lage videoopptaket hvor som helst. Du må lage det på en lukket server, og den serveren kan ikke åpnes av styret i borettslaget. Den kan bare åpnes av politiet. Nå gidder jo ikke politiet å finne ut hvem som bulker bilen til Hansen heller, men da kan politiet la en tredjepart, for eksempel Securitas, få lov å åpne den serveren og se på filmene. Så da må på en måte borettslaget si en anmeldelse, det har vært en skade på en bil i parkeringshuset, og så vil politiet da, jeg kan gå via nett, så ikke noen ressurs for bruk, gå til en tredjepart som borettslaget har ansatt, si Securitas, og de får lov å gå gjennom filmene og finne ut hvem som har bulket den bilen. Og da unngår du veldig mange av de negative sidene med videokamera. Så du tillater hvem som helst å ta opp videokamera, men kravet er outputen for de kameraene her skal inn på en lukket server. Som bare politiet i prinsippet har tilgang til, men som de da kan la Securitas eller andre få lov å åpne. På den måten må det en anmeldelse til, og da vil du redusere nesten alt misbruk. I stedet for å forby de her, hvilket selvfølgelig ikke har virket, for vi har jo kamera overalt. Til og med der borte. Ikke akkurat overvåkningskamera. Så det er mulig altså å finne tekniske løsninger på disse tekniske personvernproblemene. Det har vi snakket om. Da skal vi ta et lite case. Vi skal se på internettvalg. Og da skal vi bruke eksempel fra kommunevalget 2011. De brukte det samme systemet nå tidligere i september ved stortingsvalget. Men det er begrenset da. Det er visse kommuner som er plukket ut, blant annet Ålesund, Bodø og en del andre. Ideen er at du kan stemme på egen PC. Så det er da videreført ved stortingsvalget i år. Et prøveprosjekt. Er det sikkert? Vel, ifølge kommunaldepartementet så vil det kreve en storskala konspirasjon og usannsynlig mye penger å knekke dette systemet. Når noen sier noe sånt, så skal vi være skeptisk. For hva betyr det? Det betyr som oftest at de har ikke full oversikt over de angrepsmetodene vi kan bruke. Et veldig viktig sikkerhet i dette systemet her, det er avansert koding. Ideen er, når du har avgitt din stemme, skal den stemmen bli talt opp på det partiet du har stemt på, men ingen skal vite hva du har stemt. Alle skal vite at du bare har avgitt én stemme, ikke mer enn én stemme. Men stemmegivningen skal være hemmelig. Og for å få det til, så bruker de koding. Ofte enveiskoding, slik at de kan kode ene veien, men ikke tilbake lenger. Så ingen kan etterpå gå tilbake og si, oi, han stemte på det partiet. Problemet her er selvfølgelig at dette stemmesystemet går på en vanlig PC hjemme hos folk. Og hva er det vi har der? Jo, der har vi virus. Systemet skal tåle at det er virus på brukerens maskin. Det mener vi ikke helt riktig, men vi skal se det på det. Her er prestasjonen sånn som vi har gjort. Jeg har ikke gitt seg på den i år, men jeg tipper den er ganske lik. Og det er de stedene i landet der det er forsøkskommunene. Ideen er, du identifiserer deg. Du går inn på den ID-porten, eller min side, min ID, og så oppgir du fødselsnummer og passord. Disse passordene vil du da kunne få tilsendt i posten fra dette direktoratet for samfunnssikkerhet, DFI. Men du kan også få det på SMS hvis du har registrert deg. Så alle som går inn på min side, enten for å se på skattegreier eller hva det måtte være, søknad til barnehagen eller hva det er, de vil da få et passord på SMS etter hvert når de har registrert seg, og så bruker de det engangspassordet. Den er laget for å være 100% sikker. Den er ikke helt det. Det er en del svakheter i den, som vi kommer tilbake til. Så vi fant tilfeldigvis når vi laget dette systemet her.
Skal du avgi stemme, velge parti, du får samme alternativer som du har på de vanlige papirstemmesedlene. Med kumulering og kryssing og alt det der. Stemmer. Da blir stemmen sikret av datamaskinen. Det betyr at den blir kodet, krypterte koder som er mulig å lese uten en unik kodenøkkel. Påstår de. Det er ikke sant. Nøkkelen blir først laget når valget er avsluttet, og alle stemmene skal telles. De mener det er sammenlignbart med å legge stemmesedlen i en lukket konvolutt. Bortsett fra, har du en lukket konvolutt, har du ingen sporing tilbake igjen. Når du dytter stemmesedlen opp i urnen på valgdagen, så er det ingen som klarer å spore den tilbake til deg. Her skal det ikke være mulig å spore tilbake igjen, men det forutsetter at den kodingen her virker. Stemmen blir forseglet med din elektroniske signatur. Det er en ytre konvolutt som bekrefter at du er avsenderen. Hvorfor det? Jo, det er akkurat som en forhåndsstemmegivning. De må vite at det er du som har stemt. For ellers kan du stemme mange ganger. Men derfor ligger stemmen i en indre konvolutt. Så de vet ikke hva du har stemt, de vet bare at du har stemt. Det er ideen. Så de forsøker å mimere det fysiske systemet. Så får du en bekreftelse på SMS. Det var en veldig viktig del av det systemet her. Bak på ditt valgkort så står det Arbeiderpartiet 56872. Og har du stemt på Arbeiderpartiet, så skal du få en SMS der det står 56872 på. Så skal du bruke den koden. Se her, yes, Arbeiderpartiet. Denne stemmen er avgitt riktig. Det er din kvittering. Alle disse kodene er forskjellige fra person til person. Skrives bak på valgkortet. Det de hadde et problem med det forrige valget i 2011, var at i en del kommuner, Sandnes kommune, så var det feil med trykkingen, så disse valgkortene stemte ikke. Så kodene stemte ikke. Men da sa de, det er ikke noe problem, for stemmen er sikkert likevel. Dette er bare en ekstra bekreftelse. Ok, så du får den koden, og da vet du at alt er foregått rett. Og så sier de at for å knekke disse kodene her, må du inn i den serveren, og det vil kreve den storstilte konspirasjonen som kommunaldepartementet sier. Ja. Når valget er over, vil alle de elektroniske stemmene kopiert fra databasen i et fysisk lagringsmedium, kanskje en CD, og så blir flyttet til et nytt datasystem, som har aldri vært koblet til internett, altså et sikkert datasystem. Så opptellingen skal være skje helt sikkert. Det er selvfølgelig veldig viktig at dette ikke er en del av koblet til nettet. Og så har de anonymisert deg, slik at de vet at du avgir stemme, men de vet ikke hva du har avgitt. Nå bruker de stemme fra den innerste konvolutten. Kodenøkkelen. All sporbarhet til velgeren blir fjernet, så du kan ikke gå og se etter å åpne den der, så kan ikke du finne ut hvem som har stemt Arbeiderpartiet eller hva det er. Så slettes alt til slutt. Og da er det ingen i ettertiden som kan spore noe som helst. Ok, de har brukt mer enn 200 millioner på å lage dette systemet her. En del utenlandske snille hackere, såkalt white hat hackere, blant annet fra Princeton, stilte seg mer kritisk til en tidlig versjon av systemet i 2009. Men ifølge kommunaldepartementet skulle det systemet som har brukt to år senere være sikkert. Hvor lang tid brukte vi på å knekke det systemet her? 2 timer. Og hva gjorde vi? Jo, vi laget en falsk webside. Det er den ekte siden, evalg.statno. Vi har laget evalg-statno. Og så lurte vi folk inn på den siden. Så vi unngikk hele sikkerhetssystemet. Altså, de hadde 5 låser på hoveddøren, men så var det en bakdør som sto oppe. Så vi gjorde en test. 550 forskjellige personer, noen fra Molde videregående, noen studenter her, og en del andre, og vi lurte alle. Og da hadde vi først vist dem det systemet, videoen fra kommunaldepartementet, som beskrev systemet. Og så skulle de kjøre vårt testsystem, og da lurte vi alle sammen. Vi angrep det svake leddet her, og det svake leddet er selvfølgelig ikke serveren. Det er ikke brukerens PC, det er brukerens selv. Vi laget en falsk nettside som ligner på den ekte, men nesten samme adresse.
Den ideen som vi så presentert her var at den koden på baksiden av valgkortet skulle brukes for å verifisere at alt var i orden. For den koden var hemmelig. Du får en SMS og sier 56789, så ser du aha, Arbeiderpartiet, jeg har stemt rett. Vet du hva vi gjorde? I vår falske versjon, som ligner selvfølgelig veldig mye på den ekte, og nesten identisk. Jeg fikk en telefon fra kommunaldepartementet og sa at du har kopiert dette det justisdepartementet sitt logo med den løven og det hele. Så, nei. Jo, siden jeg har deres falske webside oppe, der står det logo i øverste venstre hjørne. Nei, sier jeg. Har du sett nøye på det, sa jeg, så vil du se at øksen vender andre veien på vår kopi. Så vi hadde gjort noen små endringer da. Ja, det var flirten. Men vi hadde tenkt på akkurat den da. Det vi gjorde da, etter at du hadde avgitt stemme, valgt Høyre eller Arbeiderpartiet, så sa vi, bekreft stemmegivningen med tast inn koden du finner på baksiden av valgkortet. Men den var jo meningen folk skulle holde hemmelig og ikke taste inn, sant? Men når du ber folk taste inn en kode, og hva er det vi gjør med koder? Jo, vi taster det inn, det er jo det vi gjør eneste bit i dag, mange ganger for dagen. Kode, taste inn. Så folk var egentlig veldig fornøyd med vår versjon, for den ville jo ha den koden de hadde fått. Mens denne der ekte versjonen ville jo ikke ha den koden. Så vår versjon var mer naturlig i bruk enn den andre. Så hvis du forstod poenget med den andre, så ville du aldri finne på å taste inn koden. Men folk, når du får beskjed om å taste inn en kode, og du har en kode på et valgkort, så taster folk inn. Og så sendte vi da en SMS tilbake igjen. Bekreftelse på valget med den koden en gang til. Den hadde vi nettopp fått taste inn, så det var ikke noe problem å få tak i. Så de har da laget et system der det var umulig å få tak i den koden. Men det var ikke mulig, vi bare sa til brukeren, tast inn her. Alle gjorde det. Ingen forstod at det her ikke skulle gjøres. Så det de har gjort med stortingsvalget i år, er at det står med stor bokstav på valgkortet. Denne koden skal ikke tastes inn, sant? Men det hjelper ikke det heller, sant? For det er helt klart vi klarer å lure dem på andre måter. Det var mange andre sikkerhetshull. For problemet her, når du kom til vår falske webside. Og det var lett å komme til den, sant? Det var en punktum som var blitt en bindestrek. Vi kunne sende rundt en mail og si, sant, stem her. Og så får du en nettside som virker tilforlatelig. Men da får vi også de engangskodene som folk hadde fått fra den min side og min ID. For de taster du inn i vårt system. For vi går inn via det systemet. Og når vi kommer inn dit, med de passordene som brukeren hadde vært snill å gi til oss, vår falske nettside, så fikk vi lov å endre på telefonnummer blant annet. For det, i vårt system, så vil du få en SMS fra oss, og ingen fra kommunaldepartementet. Hvorfor det? Jo, for kommunaldepartementet visste ikke at du hadde stemt. Du hadde bare vært på vår falske nettside. Så med det systemet vi hadde, så klarte vi å forkaste stemmen. Spørsmålet er, kunne vi endre stemmen? Ja, selvfølgelig. Vi kunne sendt inn vi hadde alle koder, vi kunne logget inn, vi kunne stemt på det partiet vi helst ville, Kystpartiet hvis vi ville at det skulle få 90% av stemmen i Norge. Vi kunne stemt på det. Ulempen var at da ville brukeren få en SMS fra oss, og så enda en SMS fra det direktoratet for samfunnssikkerhet i Difi. En SMS fra vårt system, som sa at du har stemt på Arbeiderpartiet, og så en fra Difi som sier du har stemt på Kystpartiet. Det vi kunne gjøre, det var å si den første SMS-en, beklager, vi har en del tekniske problemer, du kan risikere å få flere SMS-er, men vennligvis få kast de her. Det hadde helt sikkert gått bra. Men, når vi var inne på, i og med at vi logger inn vinner via den min ID, så kunne vi endre telefonnummeret. Og når jeg endrer telefonnummeret, sånn på den brukeren sier, du har stemt, går via vår nettside, du går inn via DeFi, nå har vi tilgang til DeFi, så endrer jeg telefonnummeret ditt til mitt telefonnummer. Så den siste SMS-en om Kystpartiet, den går til meg, og du vil bare få den ene SMS-en for oss. Nå er det sånn at når du endrer telefonnummeret på denne her min side innloggen, så får du en melding fra min side om at du endrer telefonnummeret. Men det står ikke det der. Det står ikke at du har endret telefonnummeret fra 1, 2, 3, 4 til 5, 6, 7. Nei, det står at du har endret dine personopplysninger. En vag melding. En vag melding er livsfarlig. For det vi vil gjøre da, så jeg viste i kommunaldepartementet, at da kan vi skrive, etter at du har vært inne via de fire andre personnummer, nei, altså inne via stemmegivning, så står det at
du vil få en generell melding, en bekreftelse på at vi har oppdatert dine personopplysninger, etter sånn dill du får fra banken av og til. Og vi sendte sånne dillemeldinger til folk, og de fikk sånn, ja, det er dine personnummer endret. Har det stått, du har endret telefonnummer fra 1234 til 5678, ja, men det er jo feil, hadde folk sagt. Men en sånn generell melding, sånn, dine personopplysninger blitt oppdatert eller et eller annet sånt, det går gjennom. Så det er en feil, en vesentlig feil. Jeg satt ved siden av DFI-fyr på seminar om sikkerhet, skulle vise ham hvor enkelt det var. Så jeg gikk bare inn på min egen da, så endret jeg telefonnummeret mitt et eller annet tull. Og så fra da så fikk jeg aldri noen koder mer fra DFI. Fordi at jeg hadde selvfølgelig endret telefonnummeret mitt et eller annet tull, en eller annen stakker som fikk de her meldingene. Så jeg måtte gå inn på nytt igjen, og ville sende meg et nytt brev for at jeg skulle klare å komme tilbake til mitt eget telefonnummer. Men det var så, han var veldig sjokkert, og det var så lett å endre at du fikk en sånn generell melding. Så se på banken nå, Scania-banken. Hvis du gjør endringer, for eksempel bekrefter en betaling, så står det at du har nå bekreftet betaling til Nils på krone 127,34. Ikke at du har bekreftet betaling. Så spesifikke meldinger er mye tryggere enn generelle. For generelle kan du tro, å ja, det er en oppdatering, en et eller annet kobling med register, eller et eller annet sånt. For du får jo stadigvæk sånn generelle meldinger. Så det, her var ett hull. Det var et annet hull at vi kunne fikse inn i selve DIFO. Det var alvorlig, for det er det min ID. Så hvis vi lurte folk til å stemme på vår side, så ville vi også få tilgang til deres ID på min side. Erfaring fra USA. Der har de elektroniske stemmegivningsmaskiner. Det er altså de mekaniske maskiner som står i valglokalet. Slik at de slipper å bruke papir. Du trykker på en knapp og drar inn spake for å fortelle at du har stemt på Ronald Reagan eller Obama eller hvem det er. De har også internettvalgsystemer. De har funnet feil i alle de systemene. Ta disse stemmemaskinene. De brukes ikke hver dag, de brukes hver gang det er valg. Og innimellom valget, der står de nede på høyskoler og skoler og sånne ting, kommunale bygg, i kjelleren. Er de låst? Nei. Det har mange tilgang. Det forskerne har gjort da, det er det ene å fikse hardwaren og softwaren, de maskinene på forhånd. Det andre er å gå inn og stemme selv, og sette inn en USB-kontakt med sender inn i maskinen, for de viser de fleste at disse maskinene har en USB-inngang. Hvorfor det? Jo, tilfelle hardware og software eller softwaren skal oppdateres, så er det praktisk med en USB engang. Og den var ikke sperret under valget, så forskerne satte inn en USB med en sender på, så kunne de sitte ute i bilen og vite hva folk stemte. Så enkelt var det. De laget et system for at militæret plassert i andre land kunne stemme med primærvalget i 2010. Det er selvfølgelig, der har du et poeng med internettvalg, fordi at det så ofte problemet der er at ting går sent i posten. Og mange sånne militærstemmer, sant, for militær utplassert i Afghanistan og Tyskland og Irak, kom ikke frem til valget tidsnok. Så ble dette systemet lagt åpent ut for testing. Det var ganske lurt. 36 timer så klarte en gruppe fra University of Michigan å ta kontroll over alle servere. Legge inn sin egen sånn, universitetssang i systemet. Så hver gang du gikk inn og stemte, så fikk du høre den University of Michigan fotballsangen. Endre stemmesedler. Fikk også tilgang til videokamera. Hva var feil her? Jo, de hadde brukt et system som hadde standardpassord, så hadde ikke de endret passordet. Det er omtrent som vi bruker admin som passord, sant? De hadde ikke endret det standard, det som sto i bruksanvisningen for systemet. Så det var jo så dumt at de sa jo disse folkene at de tok de 36 timer, for de kunne ikke tenke seg at noen hadde vært så dum. Sant? Det var også interessant at internettvalg var kostbar å gjennomføre. Husk på, dette er komplekse datasystem som skal brukes i Norge hvert annet år. Utgiftene, de 200 millioner de har brukt hittil og mye mer, skal da fordeles på disse her to valgene. Så det blir forferdelig store utgifter, mye større enn på papir. Papir er det billigste systemet. Kan man spørre seg, er det flere som stemmer når du får det på internett? Svaret er nei. Det er nok samme stemmeprosenter i Ålesund som i Molde. Ålesund hadde internettvalg, Molde hadde ikke. Jeg mener at man ikke skal bruke internett til valg, det er for farlig.
Tofaktor sikkerhet, det har de her da. Både passord på papir, passord på mobil og engangsbruker, også en vanlig banksystemene. Men banksystemene i Europa er knekt av det her. Det er sånn trojaner, et virus, som infiserer både PC og mobiltelefonen. Når brukeren aksesserer banken, ber virus om telefonnummer. Når det er gitt, så får en kunde SMS og gjør en oppdatering av sitt system, og da har de kontroll både med PC-en din og telefonen. For ellers er sånn tofaktor sikkerhet at du bruker to enheter, PC og telefon, som brukes etter internettvalgstemmen i Norge, var sett på som veldig sikkert. Men poenget er at med PC og telefon er koblet ihop, så klarer du å identifisere en, så infiserer du begge to. Så her har det gått 36 millioner euro tapt med at de er klart å bryte seg inn i banksystemet. Vi har jo funnet masse feil i Java, og det her systemet bruker Java. Mange mener å skru av Java på datamaskinen, det er greit, men da mister du kontakt med banken. Men Java er sett på som usikkert. Det er mange sikkerhetshull i Java. Det er et stort og komplekst system, mange sikkerhetshull. Ok, 2013 kjørte de om igjen det der valgsystemet i Norge, og da ble det feil i kodingen. En alvorlig feil som gjorde at den kodingen egentlig ikke virket. Svakheten er at en PC ikke er særlig flink til å generere tilfeldige tall. Egentlig ikke datamaskinen er flink til å generere tilfeldige tall. For datamaskinen er jo tross alt deterministiske maskiner. Når du kjører dem så vet du hva som skal skje. Det er ikke sånn som mennesker som kan finne på å gjøre en ting ene dagen, en annen ting en annen dagen, litt ut fra sånn. Hver av førerforholdene er datamaskinen gjør nøyaktig det samme, det er det bedre. Og derfor er de ikke særlig flinke til å generere tilfeldige tall. Og det viser at det er store feil i mange tallgenereringsrutinene. De kodeteknikkene man bruker, de er helt avhengige av tallet er tilfeldige. Er det mønster i de tallene, så kan du bruke det mønstret til å dekode informasjon. Og det var mulig her. I den overvåkningsgruppen for valget, de hadde en gruppe, der satt en kryptografiekspert, og han mente at feil var så alvorlig at de burde forkaste 20 000 stemmer. Det var det antall stemmer som var kommet inn til de, når de oppdaget feil. Men resten av gruppen mente at sikkerheten var ivaretatt på andre måter. Og det mener jeg er et fundamentalt problem. Når vi lager systemet, så skryter vi av, som vi så i denne der plansjen gikk gjennom, at vi har mange sikkerhetssystemer. Og så når det viser seg at dette ikke virker, så er det ikke noe problem for vi har andre. Og da spør jeg meg selv, men hvorfor hadde du det med i første omgang hvis det ikke var noe problem at det forsvant? Det var jo en del av din totale sikkerhet. Sant. Så det er problemet, sant? Du har både sikkerhetsbelter og airbagger. Og det er en grunn til at du har de to tingene. Med sikkerhetsbeltet ikke virker, så ja, men vi har jo airbaggen, men det holder ikke helt, for det er en grunn til at du har begge systemene. Så vi har brukt masse ressurser på å legge inn en lås, og så sier de at den låsen ikke virker. Ja, ja, men vi har noen andre låser. Og det gjorde de i 2011 ved å si til de i Sandnes kommune, nei, ja, ikke bry dere om denne SMS-en dere får, for det er noe sånt feil på trykkeriet. Men egentlig skulle jo da stemmene blitt annullert. Og det gjør de her også. Når kodingen ikke virker, så sier de, ja, ja, men kodingen var jo bare ett av disse sikkerhetssystemene våre. Vi har jo andre, så ikke bry dere om det. Og det tror jeg er litt farlig. Og så kommer dette her med National Security Agency i USA, den diskusjonen som pågår akkurat i dag. Så det viser seg, en, at de kan jo knekke de fleste koder. Enten med at de har fått frem elendige sånne tilfeldige tallgeneratorer, eller ved at de har sånne backdoors eller bakdører til systemene, så de kan gå inn og dekode ting som egentlig skulle være mulig å dekode. Så vi har jo vært skeptiske til kineserne, dette Huawei, dette telekommunikasjonsfirmaet som selger telekommunikasjonsutstyr. Vi har vært skeptiske til at de har sånn suspekt kode i sine system for overvåkning. Men nå vet vi at amerikanerne har suspekt kode i sånne system for overvåkning. Så egentlig er jo USA her virkelig ille ut. Microsoft er påvirket at de truer til å gi fra seg data til fra seg kodene, og det samme med Google og andre. Sannsynligvis. Intel har noen chip som kan brukes av koding,
Og man mener også at de chipene vil kompromissere til NSA. Så NSA sier, vi vil ha en sånn nøkkel så vi kan åpne. Det er omtrent som du kjøper lås til døren din hjemme, og så sier politiet, ja, men vi vil ha en universalnøkkel så vi kan bruke til alle hus tilfelle vi må bryte oss inn, så vi slipper å knuse døren. Og det er det de har gjort her. Og det er ganske alvorlig, og da kan man tenke seg at NSA da har mulighet til å se hvordan folk stemte ved det norske valget. Det kan hende de er interessert i det i en annen situasjon. Så det gjør det også en god grunn til ikke bruke internett til valg. Jeg mener at det er en veldig feil bruk av data. Hvorfor det? Jo, for det er intet å hente. Det å ha et valglokale bort på skole her borte med et annet år, så har folk møtt opp, er en ganske god idé. Og i Norge, i motsetning til andre land, har vi veldig gode forhåndsstemmemuligheter. Jeg var på en sånn konferanse i Danmark, og når jeg sier at jeg kan gå ned i gangen her på jobben og stemme, det er måten jeg stemmer på forhåndsstemmer, så var de imponert, for det kan ikke de andre land. De måtte, hvis du er utlandet, så må du oppsøke en ambassade, det er forferdelig tungvint, hjemme må du finne et valglokale som kan ligge på andre siden av byen. For du må være til stede fysisk. Vi har ikke samme mulighet med forhåndsstemmegivning som vi har. Så løsningen er, hvis du vil at flere skal stemme, det er jo akkurat det her. Å ha mulighet til å stemme på skoler, arbeidsplasser, kjøpesenter og andre steder der folk er. Og det koster ikke mye. Og det er selvfølgelig mye billigere å ha et papirbasert system enn å ha et internetsystem. Det er veldig mange muligheter for fusk og misbruk av internett. Og vi har vist én mulighet her, men det er masse andre sikkerhetshull som vi har sett. Kanskje valget er litt for viktig til vi skal risikere det her. Altså, gevinstene er marginale, kanskje ikke til stede i hele tatt, og risikoen er veldig stor. Da er det ikke verdt å ta risikoen. Det er klart at i andre sammenhenger bruker vi datasystem. Banksystemene nå er jo helt avhengig av internett. Det står på nyheten dag, 4 av 5 går aldri i banken. 4 av 5 bruker bare internettbanken. Det er klart det er risikofylt, men tross alt gjelder det bare penger. 1. Og 2, så er det veldig effektivt. Langt, langt billigere å ha et elektronisk betalingssystem enn å ha et basert på papirpenger. Så der har du en stor gevinst og begrenset risiko. Her med internettvalg har du en høy risiko. Hva hvis Kystpartiet fikk 90% med det norske valget? Da måtte de sannsynlig annullert valget, men det er vanskelig å annullere valget for det partiet får mange stemmer, mer enn du hadde trodd på forhånd i folket Gallupen. Da er det egentlig Gallupen som bestemmer valget da. Så du får et kjempeproblem. Og så sier de, ja, men hvem utlendinger er villige til å stemme på partiet i Norge? Ja, det kan være grunner til det. Men det kan hende at de bare vil sabotere valget. Kanskje bare de skal vise hva de klarer å få til. Så store risiko, liten gevinst. Litt mer. Ja, da kan vi hoppe videre til neste kapittel. Er det noen spørsmål til deg? Er e-valget kun min ID du kan bruke, eller kan du bruke bank-ID? Nei, du kan ikke bruke bank-ID. Det var jo litt av vårt forslag da, at hvis du først skulle ha et sånt elektronisk valgsystem, hvorfor ikke bruke bank-ID? Men så sier de, nei, de vil ikke koble seg til private banker. Jeg forstår det. Men fordelen med bank-ID, det er den bruker du kanskje hver dag, eller ofte. Hvis jeg kunne gå inn til Scania-banken, sånn, jeg logger inn kanskje en gang i uke. Standard måte, kom inn i banken, kan det stå stortingsvalget, stem her, og så kunne du gå videre til stortingsvalget. Sånn. Bruke den banken dog. Problemet med valg er at du gjør det bare hvert annet år, og da er det ingen erfarne brukere. Og da blir du et offer for websiden. Hvis websiden ber deg hoppe, så hopper du. Men på banken ville du med en gang oppdage hvis det var noe annet. Hvis de bar med et ekstra passord eller et eller annet sånt, så ville du bli skeptisk. Fordi du bryter rutinen. Men her er det ingen rutine. Og det er livsfarlig. Et datasystem som du bruker bare hvert annet år, da blir du lurt. For du blir avhengig av det som står på skjermen. Og hvis skjermen er styrt av en falsk nettside, så er du et offer for systemet. Men et godt spørsmål er at du mener at det ville være tryggere å bruke bank-ID. Ja, for bruker du bank-ID, eksempelvis? Ja, nei, nå logger du inn via de egne sidene. Men det er ikke sikkert at det er forferdelig vanskelig. Jeg pleier å si det sånn at det å lage et datasystem, det er omtrent som å komme opp på en fjelltopp. Du må finne en vei frem til at du har løst systemet. Det å sikre et datasystem,
Det er omtrent å sikre den fjelltoppen for angrep for alle mulige sider. Så for å lage et datasystem skal du ha én løsning. For å sikre system så må du vite om alle muligheter som noen kan knekke dette systemet på. Da, det krever en helt annen oversikt. Og når dette er komplekse systemer med software for mange partner inne i bildet, så er det ingen som klarer full oversikt. Og det vises jo at de fleste systemer lar seg knekke. Og så i tillegg kommer det som vi nå får frem at i diskusjonen, at bevisst så er det store nasjonale myndigheter som forsøker å knekke disse systemene. Så jeg mener internettvalg er farlig. Det er et annet eksempel også som man kan diskutere nytten av, dette med e-resept. Du går til legen, før så skrev han ut en resept på papir, tok du den med til apoteket, leverte den til apoteket, så fikk du medisinen din. Greit. Hvem visste at du brukte den medisinen? Jo, legen, kanskje assistenten på legekontoret, og den ene apotekeren som ga deg medisin. Oi, han bruker hjertemedisin. Sånn. Hvis du ville være anonym, så kunne du gå på et apotek i en annen by. Sånn. Hva skjer nå? Jo, nå kan du få en e-resept. Legen legger inn resepten i datasystemet. Du går opp til hvilket som helst apotek. Du sier personnummeret ditt. Apotekeren taster det inn, og får han se ikke bare den resepten du skal nå, men alle dine løpende resepter. Ok, hva er forskjellen? I det gamle systemet så var det legen og legens sekretær, kanskje noen andre på helsesenteret, og en apoteker som så hva som medisin du fikk. Nå kan, har du legen og sekretæren fortsatt, men nå kan alle apoteker i hele Norge, 7000 personer, også se på hva som medisiner du får. Og ikke bare den medisinen du henter på apoteket i dag, men alle medisiner du har fått. Og så sier jeg, jeg har skrevet litt med tidsskrift for Legeforeningen, hvis du vet alle medisiner en pasient får, så har du egentlig journal. Det står noe annet i journal, men stort sett så vil du vite alle sykdommene, alle de problemene personen har. Så reseptlisten er en forkortet versjon av journal, men alle de vesentlige punktene i journal vil være i reseptlisten. Det som ikke står der er ting du har hatt før som du har blitt frisk av. For gamle resepter er ikke med, men alle pågående resepter. Og så sier de, ja, men disse apotekene er helsearbeidere, og de har tauseplikt i år. Det blir motargumentet. Men da har jeg mitt forslag. Alle i Norge som, når de blir 8-9 år og lærer å lese, med en gang de klarer å lese, skriver de under på en tauseplikterklæring. Så kan vi legge alle opplysninger, alt, absolutt alt, ute på nett. Ja, men så er det ikke noe problem, for alle har tauseplikt. Så tauseplikt har jo også med hvor mange som vet noe om deg. Det hjelper ikke hvis alle på sykehus har tauseplikt i en liten by som Molde. Det er det ganske mange i Molde som vet har mulighet til å gå inn. Nå har sykehusene sikret seg ved at hvis du går inn på andre journaler enn din egen, enn de du, legen skal ha pasient med, så kan du bli tatt. Og det er veldig lett å lage sånne systemer. Du sier deg bare ut unntakene, og så studerer du unntakene. Hvorfor han på denne delen der skulle være inn på denne pasienten her? Så er det jo en del som tatt for snoking på den måten. Men her har vi en feilkilde med disse apotekene, fordi at hvis du ikke kjøper medisin der og da, så vil det må en unntaksmelding. Så det er en viss sikkerhetssystem. Men apotekene taster inn et personnummer som kunden har oppgitt. Og la oss si at du lurer på, han er den nye typen til datteren din, han ser noe litt suspekt ut, og er narkoman. Det er veldig fristende å taste inn personnummer hans og se om han får noen medisiner, motiv, AIDS, andre ting. Sant? Psykofarmika og andre ting, så kan du få vite alt. Og så skriver du da, for å forklare det her, pasienten oppgav, eller kunden oppgav feil personnummer. Noe som må skje hele tiden. Det er et langt nummer, sant? 11 siffer. Du oppgir det muntlig. Stadig vekk må folk taste, når offer sa feil eller tastefeil, så den feilen må jo skje mange ganger på dagen. Så man kan ikke henrette den på apoteket fordi hun har tastet eller har tastet til feil personer. Det er noe som heter lukket e-resept med et mye bedre system. Det vil si at du går til legen, får en resept, han legger resepten inn i datasystemet som før, men han lukker den, og så får du en kode. Den koden oppgir du på apoteket. Derfor apoteket kun ser den ene resepten.
Og den koden kunne du da fått på SMS for eksempel. Så det var akkurat på flyet, så leverer du bare en SMS, så skanner de SMS'en, så ser de, ok, du skal hjertemedisin, her er medisin, vær så god. For ikke se resten av medisinen. Og det vil selvfølgelig, du må være til stede, du må oppgi koden. Så ingen andre apoteker vil kunne se på det. Nå er selvfølgelig uansett den løsningen min, er det med lukket resept som du kan be om, som jeg ber om hver gang hvis jeg er til legen, for jeg stoler ikke på det systemet her, den er selvfølgelig så avhengig at disse her krypteringen og kodingen og alt det her fungerer. Men så kan man spørre seg, er folk villige til å bruke store ressurser for en ukasse medisiner jeg får? Nei, jeg tror ikke det. Vi kan være villige til å bruke store ressurser for en ukasse, hvem som stemmer på hvilket parti i Norge, det kan tenke seg at amerikanerne er interessert i. Men ikke sikkert interessert i hva som medisiner jeg får. Så der er det kanskje sikkert nok. Men jeg er skeptisk fordi at de har den ideen om at når folk har tauseplikt så har du løst problemet. Men det hjelper ikke det hvis veldig mange har tauseplikt. Og som sagt, hvis du har medisin du ikke vil at andre skal vite om, så trenger ikke du gå til apotek i Molde med det gamle systemet. Og med lukket resept trenger du heller ikke gå til apotek i Molde. Problemet er at du sier du får to medisiner. Det ene er noen antibiotika mot lungebetennelsen din, som en helt uskyldig medisin, men så får du også AIDS-medisin i tillegg. Og med lukket resept eller gammeldags papirresept, så kan du hente antibiotikaen i Molde, men så passer du på å hente AIDS-medisin når du er i Ålesund eller Bergen eller Oslo eller et eller annet. Det er sikkert at du kan være mer anonym. Men i det øyeblikket du har en vanlig åpen e-resept, du går inn for å hente antibiotikaen i Molde, tast inn personnummeren, så vil han se alle medisinene dine. Så muligheten for å ha kontroll med helseopplysningene er mye mindre i det der e-reseptsystemet enn det var tidligere. Og det er igjen litt sånn, nytten av e-resept, veldig god idé. Du trenger på en måte, du kan velge apotek fritt, det kunne selvfølgelig før også, men du slipper å gå via papir. Nå påstår de at papir kunne gi feil, det er jo ikke enig i. Det er bare fordi de har torsket papirsystem. De kunne jo hatt en strekkode på papiret som fortalte medisin og dosering og sånne ting, så de skannet på apoteket, så de sluppet det problemet. Så papir var ikke helt dumt der, men det kan være greit å ha elektroniske resepter, men ikke når du lar 7000 personer få tilgang til alle dine data. Det var jo også det med at når du går inn på apoteket, så blir de bare om å oppgi personnummer, de blir ikke om legitimasjon. Nei, det er akkurat det, fordi at problemet de har da, de oppfordrer folk til å be om legitimasjon, men problemet er at du kan hente medisin for andre. Det er noen som er syk hjemme, og det er naturlig å gå og hente medisin for det. Er sant? De kan ikke kare seg ned på apoteket, og altså så kan ikke de ha et legitimasjonskrav. Men det vil jo hjelpe det stykket på vei, men du kan ikke ha det på grunn av praktisk rundt det her. Så, men det er egentlig et poeng det i tillegg, så er det som vi diskuterte. Men hvorfor ikke har alle resepter lukket? Så sier de, det var et argument, men det er så lett, altså, man har liksom vikarierende argument, det var det at når apotekeren ser alle dine resepter, så kan han gi beskjed om det er kombinasjoner som ikke passer. Sånn, det kan hende at du får den medisinen og den, og de to aldri må ta sammen. Vel, for det første betyr det at legen har gjort en feil. Men det kan hende legen har sagt til deg at dessverre så må jeg gi deg både denne medisinen A og B, men pass på at du aldri tar dem samtidig. Pass på å ta den ene om morgenen, andre om kveld. Skal apotekene begynne å blande seg inn i den diskusjonen, så kan du forvirre pasienten. Det er det ene. Det andre er at apotekene, den eneste måten apotekene kan se den konflikten på, det er at han vet at de to medisinene er formelt sett i strid med hverandre. Men det kan, jeg kan ha et datasystem som slår opp i legemiddelhåndboken, for der står det sant, kontraindikasjoner, må ikke ta sammen med, står det en haug med preparat. Så datamaskinen kan jo gjøre akkurat samme jobb med apotekeren. Apotekeren vet ikke mer om deg enn det som står på den reseptlisten. Det vet også datamaskinen. Så det ideelle systemet ville jo da vært at i det øyeblikket legen er inn i resepten, og hvis det er sånn konflikt, så får legen en tilbakemelding, NB, det er konflikt mellom medisin A og medisin B, skal pasienten likevel få medisinen. Og så kan legen si, å nei, det visste ikke, for det kan hende du har fått den andre medisinen fra en annen lege. Eller sier han, ja, jeg har nettopp instruert pasienten, ta en tablett om morgenen, andre om kveld, et eller annet. Så det er sånn idiotargument. Fordi at apotekeren selvfølgelig har mye kompetanse, men han vet ikke mer om deg enn det står på reseptlisten, og det vet også datamaskinen. Så den kontrollen kan du bygge inn på en mye bedre måte enn på apoteket, for det er litt sent å ta den på apoteket. Den må egentlig tas i det øyeblikket du får medisinen, og du sitter på legekontoret, og legen får den advarselen.
Nei, jeg synes det er et farlig system, men det har vært vanskelig å få noe særlig debatt, bortsett fra at vi har diskutert i tidsskrifter, men selvfølgelig så kommer det kanskje noen åpne situasjoner der det blir misbrukt. Da kan vi ta pause til kvart over, så skal vi snakke om kapittel 17 i neste tid.